dag en fysen mandag i Bergen. Hvor er det? God kveld. I dag er det mandag, og i dag gjør jeg ingenting. Jeg skal på butikken en tur, og så reiser jeg på jobb på onsdag. Så det gleder jeg meg så mye til. Når jeg tenker, ja, så inntil videre, så får de ikke være med meg litt i Bergen. Jeg tenker egentlig å lage meg noe mat nå. Eller, jeg er egentlig ikke sulten, men jeg er fysen. Får lage meg en snack. Dagens meny er, og det er egentlig, pakningen ser sånn ut, og den smaker egentlig popcorn. Peanøttsmør. Og til slutt litt banan på toppen. Mmm! First impression. Mmm! Godt. Dag 2 kokkelæring. Det var litt unklart til noe. Hallo! God... Oi! Jeg glemmer at jeg koker vann. Jeg har lest at te, grønn te, er bra for huden. Jeg har prosjekt hud om dagen, så da skal jeg lage meg en kopp grønn te. Her ser du kan forresten mitt alternative klestativ. Fisk opp en grønn te. Er det egentlig grønn te? Det er i hvert fall en te. Legger den der, og så litt vann. Nå så har jeg akkurat laget meg noe mat. Veldig enkel variant. Her har vi da avokado, tomat og lauk. Skal ha litt fetaost. Og så steiker jeg fisk inni her. Den ser man ikke. Da skal man bare ha en liten test. Fisken er god. Grønnsakene er gode. Dag 3. Voksebål på avreise. Testing. Buksebolk! I flere av vloggene mine fra London så har jeg jo drivet et veldig stort prosjekt som går ut på å finne vintage bukser. Så da tenkte jeg rett og slett å vise de kan det, hvis det skulle være av interesse. Håper jeg jo det da. Så her skal vi se hvordan skal jeg sortere dette. Her har vi en vintage Wrangler-bukse. Den kjøpte jeg på Rocket Vintage i London. Ser du denne her? Her er den på. Modellen er... hva er modellen da? Modellen heter... Denne her er da en... fitten, holdt på å si. Denne her er i passformen Regular Fit. Og er helt rett. Og helt vanlig i beina. En annen som er litt lignende, det er denne her Levi'sen, som vi kjøpte på Beyond Retro i London. Den ligger i nærheten av Oxford Street. Ja. Modellen det er 501, på like linje som Wrangleren, helt rett i beina, og ikke noe avklept. Og så en annen 501 er denne her, som er i helt lysvask. Denne leite jeg så lenge etter, og hadde egentlig ganske lenge planer om å kleppe beina. Det har jeg enda ikke gjort. Og nå er jeg litt i tvil om jeg skal det eller ikke. Jeg kjøpte jeg på Brick Lane Vintage. Og så har vi en til Levi's. Dette er 550-modellen. Jeg kjøpte på Finn. Den er ganske høy i livet i forhold til de andre. Avklutt på beina, dette har jeg gjort selv. Ikke en veldig suksess akkurat. Angrer litt på at jeg gjorde det. Men den er nå absolutt brukende for det. En annen som er avkløpt i beina er denne her. Fra Ralph Lauren. Den er jeg kjøpt på Rocket Vintage. Ganske lys i vasken. Og den var jeg jo cut off i det jeg kjøpte den. Så det var veldig greit at noen andre hadde gjort den jobben. Så jeg slapp å ødelegge buksa. Det ene som er med denne er at den er litt kort. Ikke veldig kort, men litt kort. Og her har vi da den siste buksa, det er jo en 501, men jeg lurer på om den er litt sydd om i beina, jeg skjønner ikke helt, for den er sabla hvit, men det liker jeg veldig godt. Synes vasken på den er så fin, så det var hovedgrunnen til at jeg kjøpte den. Den har jeg ikke bruket så mye enda, men tar sikte på å bruke den mer i vekene som kommer. Sa jeg hva denne her var kjøpt? Den er i hvert fall kjøpt på Rocket. Nei. Jo, den er jo kjøpt på Rocket Vintage.
I slutten av november 2018 var jeg så heldig å få være med på Monkeys in the Neem-kampanje. Her kommer noen klipp fra dagene jeg hadde sammen med Hjertet Monkey, Hjertet i Göteborg. Da er det klart for avreise. Omsider. Antrekk, håper Sara skjerfholdsveile, eller veskholdsveile, okse, monkey, sokker, monkey, sko, Balenciaga. Nå skal jeg komme inn til det. Så snakkes med. Da har jeg kommet til Hotel Flor, som er her i Stabu. Jeg er nå på jakt etter rom 270. Nei, åja. Kommer ut og finner heisen igjen, tre. Der er det. 217. Oi, wow. Kjære venner, så fint. Har du sett så fint? Å, landen, kjøleskap. Dag 4 og 5, kampanjeskjut med Monkey Hjerte. God morgen. Klar for jobb straks. Må bare ta på meg sko og komme meg ned. Så er det klart for å avreise. Gleder meg så mye. Det blir to spennende dager. I dag er jeg så vimsete. Nå er vi klare. Jeg har nå kommet frem til studio, og jeg gleder meg veldig til dagen i dag. Så nå skal jeg snart få fikse fjeset litt. Det skal bli godt for det triks.